Hei, velkommen til Restart 2013. Vi ønsker deg velkommen fra 29. til 31. august. Og vi får besøk av for eksempel artisten Jason. Han kommer til å rappe her. Det er noe du ikke kan glippe av. Så jeg skal i hvert fall komme hit. Det blir kjempebra. Og så kommer også en taler da, Dominic Rousseau. Han er taleren i konferansen her, og han er noe du heller ikke kan glippe av. Sa at det kostet 100 kroner? Nei, men bare konserten. Han, det er jo gratis å komme på konferansen, bortsett fra den der... bortsett fra konserten. Bortsett fra konserten. Yes. Så er alt gratis. Trenger du mer informasjon, så kan du gå inn på Facebook. Yes. Snakkes da. Snakkes da.